Ja. Jeg sier til Gjørskvöldi at til ånger prestar til. Og sørst du ta tåsi ut fra hva en prestor er. Definisjonen av en prest er til at han offrar okkurst. Annars er du ikke prestor. Han offrar okkurst. Det er det som Bibelen sier. Hebreerbrevet 8, tror jeg. Fra vers 8. Nå av tøym tingunnen som vi tar tala, samløvan henta. Vi har en slukan høvusprest, som settstur vi høyre hånd hasetis hategnarinnar og himnunum, og en tjenar i halgjedømsins, og av til sanna tabernaklenum som Herren oppslå og ikkje mevur. Til hver og en høvusprestor vil innsettur til at offra gavur og slateroffer, gifts and sacrifices. Hvers vegna ta av neisin at hesen mevur heve oikvørst oisen at offra. Han er ikke prestor utan han offrar nekka. Hva offrar prestan er? Hverskje oit eller anna. Hva er dette altarbordet til heva fremst her? Hva er det for nekka? Og hva er det vi som får inn i klævunnen? Han som ganda klævunnen er point. Jack Paulus holdes nå i letten. Kunde han ikke minnast herrens bor og han fyrir særlig klæger? Måtte det være et avvist bor ved en kviten dutje og gull og silvura? Kallar han seg prest? Litt i han ting opp og spalte som han offrar i okkur til god? Det gjør det i katolisismene. Paven brukar et størst, rundt, kvitt brei, han teker det sånn her, og han lytte det opp, og at skulle adore the host. At skulle hitje på det i undran, til tilbyan, til han sier hokus pokus, hoc est corpus, dei mei, heter likam Guds munns. Og så sier han til han, nu dette breie blivet bøkstavlig til likam Jesus Kristus kom ned i himmelen til oi her, et god. Et god. Jeg til ikke Jesus Krist, jeg omgang til Jesus Krist. Jeg omgang til beit jo igjen. Jeg at han atlant har han blei min frelsare. Ta at han atlan. Og så han til har vi bare minst han. Jeg har minst han her som han hekk og offra i seg sjálvan fyrir meg. Hette symbolst på hans likam. Ta i drekje det så det symbolst på hans blå. Og i øye frels og hans blå. Takk Jesus. I øye evet liv og holdsebøt i hans likame. Og hans svarun. Hans stungusvarun. Her han ble gætaur, og her han ble flensaur, huflettur, av sin rygg, til mer til holdsebøter. Så jeg til det. Jeg minnes hva de øye, til for ikke gløyma det, til for jeg fagna tog. Ja. At offra. Han som offrar nekka, han kan være prestor. Sånn var det gamle testamentet, tar offra, her var prestar. Aaron, han skulle ha særlig klæger, det her og det her, godle spenni her, og brøstskjöldur, og loin foto, og kyrstil, og ditt og datten, og skegvar, alt, og så skulle han salvast vi fysiskar i olje. Vi kunne genge i hver vi vilja. Og vi ikke salva fra himmelen av vi høyle andanon, det fyllt av høyle andanon, så vi ikke salva. Og vi lette oss ikke nokkur
apeklæger. Vi kan ikke spela komedio og taka av på okkur en æra rødd, en frøma rødd og spela som vi iver allmuene. Når vi midt i middelfalskje. Og vi tjener til med vi Guds åre, sannlagan, akkurat som han stendig skriver over Guds åre. Og vi litt omgående tradisjon på Guds åre. Guds åre litt opp om alt. Og vi får omgående i bøker og teka ter fram som sier til at så snart var det i fromkirkene. Men hadde brøytest om det var 500, og så har det faktisk omgående vært lyka søgjane. Da lett jeg vet, lyka le og hva man droppa i 500. Og så hatt det var gautidje og samtikt at tog kyrkjefund noen her, Kartage og ditten og datten, vekk i ötlen skram som tog. Det er god slags giv jokken, det kan være søveligt ratt, det kan skal hente. Myrskre vaksbæra at han har 300. Alden byrja fra 300 til 538 her aloi, til 1600. Til myrska tøyaralden, the dark ages. Ljøse har vi nå finnes jo i fotlo mat. Ljøse komme. Du finnes det. Og i fotlo mat. Tøyt etter du rett av teksten, og ikke utelete, og ikke lagt et rett, hette er det. Kristus, han var kallat av høvus prestur. Vi så ikke omgående i skriften i Paulus kallar Peter for prest, eller Peter kallar Paulus for prest, eller nekar var kallat av prestur, utan til vi være ødel kallat i prestar. Ødel vid kristnu, og her stender òsni til vi offra nekka. Andlig slateroffer. Fyrra Peter vil kalla av pave av katolisismene. Det han slett ikke, han ikke engang prestur. Han ikke høtt i kyrkjene, Kristus høtt i kyrkjene. Peter vil kalla av en støynur. Ikke klettur, han en støynur. Til han var den første som hei oppenberingen av tog Kristus kletteren. Tog kunne jeg verast, tog kunne jeg kallast en støynur. Fyrra Peter 2. Fra vers 2. Som nøyfødd pinkebøten, tråande hina falsleis og mjölk årsins, tid med å vaksa herav. Her sier Viktor og Dal og Viktor bøyer for, tid med å vaksa av tog til frelso. Ongen vekser til frelso. Man vil kalla over, man får en oppenbering, man vil kalla over, sette på valg, og man vil Jesus, ta Jesus kommer inn, ta over man frelstur, tjups! Annakort av frelstur eller frelstur, man vekser ikke til frelso. Det kan hava en stutta tilgångt, men man vekser ikke til frelso. De som har sitt i kyrkjene og i 8 år, som nå 8 fortsatt eller et eller annet, 8 fjers, sitt i alt sitt liv, sitt i her, og presten ikke jo bo rett, de sitt i her og hildi salmabøkene, ja, spyrst du det, du frelstur? Nei, du skal ikke kyrkje alt ditt liv, ikke vaksen til frelso enn, hvis ikke vil til alt der skvann sånne det, og ditten datten, du skal dodgjum tro år, hva verst du? Dors du frelst du først i helvete. Den dette der ikke du gjerst i kyrkje alt ditt liv. Du måste være frelstur. Det mye vakse her av stendur, og i King James, til gamle danske og Luthersjå Bibel, til en annan tekster, til den rette teksteren. Vi skulle drekka eller tråa hina falsleise år, mjölk årsins, vi med vaksa, vi drar pinkobøten til vi drar frelst, og så veksa vi, akkur som er pinkobøten, til man først blir født. Annars han ikke her å veksa. Vers 3. Om så veri at tid heve smakka at Herren nøysamur. 4. Til kvørs kommande, til Herrans. Til kvørs kommande, som en livande støyne, Jesus en livande støyner. Vurst vreka av månen, men utvaldra gode og dyra værer. Tidøysene, som løvlige støyner, løvlige støyner, vera bygder opp av et andlet hus. Vi vera bygder opp
og til et andlet hus. Så vi er jo vi er ombygninger. Og et høylagt prestadøme. Tid og snu kvarje. Petter skriver sitt allmänna brev til öll de kristne. Ok, jødene som spjatter ut omkring, han skriver det først og fremst til tår, men herren tok det i sin bok, heter også en klokken. Høylagt prestadøme. Jødiske prestadømmer heldur ikke av fram. Jødene har ungan prestadøm. Han øynaste som hever nekran prestadøm, eller som kallast, han prestur til Kristus. Vi vil kalla i prestar og i en iverført tøtninge. Men ikke prestar som Falkarkirken hever prestar. Særlig klæger, han presturinn. Det ingen som presturinn. Annakort vi alle prestar, det som Bibelen sier, eller ingen. Jeg har bare ein prest til Jesus Kristus som offrar i nekka. Hva offrar han? Han offrar seg sjálvan. Så inntil så prestane for at offra nekka, så kallar de hyrar og falsprofeter. Jeg vet hva hyrar, og jeg vet hva falsprofeter. Det er ikke helt om helt. Og et høylagt prestadøme at offra opp andlig slateroffer. Gautætjelig tja gode vi Jesus Kristi, by Jesus Christ. Acceptable unto God, by Jesus Christ. Hvordan sier det? Jo, til tog jeg videre i Kristi. Vi færa omvegis han. By til omvegis, omløyis, Men vi, òsne vi, som i tuttingen av, vi brukar av. Det vil si at vi brukar av det som Jesus har givet okkon, så offrar vi et andlig slateroffer. Det er ikke til vi offra, det er ikke til vi brød herrans minnast herran vi herrans bor, at det bæra så snar øyn, hvis vi ikke hava tann mannen her, så kunne vi ikke hava herrans bor. Det er skvaltur. Vi kunne öll gjera det. Öll kristen kunne gjera det. Det er jo bibelsk at det er en myndeløyge som festur vi en avvisan person, en ordinerad, eller et eller annet prest. Det er jo bibelsk. Det er faktisk høye. Det er faktisk kannibalistisk. Det er sånn som det har vært praktisert i katolisismen, og for en større part også i lutherske kyrkene, så det kannibalisme. Det er noe magisk. Tøy sier torganta kallar. Tøy kallar klægene kjøtt for epoklæger. At det er en epodrakt. Prestaklæg og prestakjøli og alt det der dingle-dangle kjøtt at det er en epodrakt. Peter og Paulus, hvis de kommer og tar det hukk, hva hatt det her for nekka? Hva det bor her? Hva det altar her? Og hva? Hokus pokus. Det her for... Hva det her? Det en balskyrkja? Det hadde jeg sagt. Herrens bor til tar vi sida vi nottrabor. Vi nottrabor. Og skjer en brebbita, og han ligger her, og blanda et glas av rebenasaft. Og så leser vi 4 Korinter 11. Og så ber vi, og så brautar vi dette her, og etter av døy, og drekka av byggarnon, ikke kærlikken byggarnon. Vi som øya Jesus, vi minnast han. Ja. Ja. Offra upp andlig slakteroffer. Hebreerbrevet tosar også om at offra upp andlig slakteroffer. Hebreerbrevet 13:15. Vi honom tessvegna, her atter by him, til vi brukar honom, omvis han. Vi honom tessvegna, letum okkun offra lovprysingar slakteroffre til Guds avframhaldande. Så det andliga slateroffret vi offrar till ett lovprysingar slateroffer. Det tar vi bia.
Det tar vi prøyse honom. Det tar vi synja salmar, synja sanger, andliga sanger. Lovprøysingar slater offre. The sacrifice of praise unto God continually, stender King James. Det som vi kunne offra, vi har ikke annat offra. Og hva kunne lovprøyse honom fire? Ja, det som han har gjort, at han offra i seg sjálvan. Jesus. Vi har ikke at offra, utan okkun sjálv. Men vi offrar okkun ikke sånn at vi vil dripen. Det Jesus den øyneste sanne presteren. Og i gamla testamentet, her som du hei prestar, så slakta av der nekka. Jesus det sista slater offre. Det ikke slater offre at han, han, den øyneste slater, den øyneste presteren, jeg skal lese det for deg. Hebreabrevet 9:11. Hebreabrevet 9:11. Men Kristus, verande komen en høvesprestor av kommande gaun tinkun, vi ein miklare og meire fullkomnum tabernakle. Oi gjørdun vi håndun, det vil sia, ikkje av hesum bygninge, ikkje av hesum, ikkje av hjørne, ikkje av det gjerska. Oi heldur vi blauun av gøytun og kalvun, men vi søgnun egna blaue, gekk han inn, øynafer, inn ui hitt høylaja stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun. Tui at blaue av tarvun og av gøytun og öskunar av kvuju, avslettande hinnar eurøynu, halgar til skurgan av kjøtunun, Hvor mykje møyra skal blau Kristus, som gjøknen hin evige andan offreie seg sjálvan, tøyr han prestur. Utan blett til Guds, rønska tykkara samvisko fra deion verskun til at tjena hin og livande gode. Så kunne vi offra andlig offer, til at vi flytta okkom fra deion versk, vi vil ha flott, okra samviska vi rønsa. Tjøknen blau Krist, til det som stender her, blau Krist skal rønsa okra samviska fra deion verskun til at tjena hin livande gode. Så for vi at offer opp andlig slateroffer, til vi at vi liva et høylagt liv 24/7. 325 dager om året. Alt tog. Ikke bare sånn det. Øysten tar vi fra utenlandet. Alla stedene. Alt tog. Fra byrjan til enda. Så må jeg lese Rom 12 øysten. Fra vers 8. I bønne til kontestvekkene brøver, vi miskunner Guds, til bjau fram tykkara likam, og et livande slateroffer. Vi skulle bjau fram okra likam som et living sacrifice, et livande slateroffer. To sacrifice til å drepa. Men vi skulle rokna okkom deg for okkom sjálv, og livande for det som god vil. Okra egna loiv, okra egna okra egna innskjer, det skal dodja. Og det det som hender vi daupen. Og det er tutt valg. Den som tror og være døpter, skal være frelstur. God setter det opp i hæsar ræfelsene. Den som tror og være døpter, skal være frelstur. At vi finner rundt. I troe. Vær frelstur. Men så ble vi døptur. Og ta krystallisera i stedet. Ta ble det fast innsykla. Og virkelig fast. Veri et livande slateroffer, høylagt, god og gauthatcheligt, som tykkara skinsamliga tjenesta. Your reasonable sacrifice. Ja. Et livande slateroffer.
Men til vi öll bønne tekkun tess vegna. Öll. Hvar prestar? Öll. Tekk frelstu prestar. Og ungen av okkun frelstu prestun sier, hatt presturinn, nu kommer han, nu kunne vi talda breibrødingene. Nei. Hvis han som pleier å gjøre at ikke kom, så sier vi, kan du gjøre det kvaldbrøver? Neste fyr, kan du ha breibrødingene kvaldbrøver? Til lukka mykje. Det bare brød og brei valgsignaver. Og at blanda glas av rebenasaft og lesa 4 Korint 11 og 23 til 32. Ta klarar øyne kvar. Det ikke magisk vi tog. Det bjørst dronning Margrethe ikke kom og blanda seg på. Og djev okkun en rikve av falsboande breiprofeten som ikke frelste sjálfur. Og kvinnelig presten og ditten og datten bibelst. Bibelen vel og virkelig omanfyrir høttu av dronning Margrethe og lagmann og hverjen øre valde du kan nevna. Hon egentlig at han øynaste myndelagjen. Så jeg vil si at at min øynaste prestor til han som høvespresteren. Til at han den øynaste som oppfyller til definisjonene at offra nekka være litt. Og det var det sørste offre. Offre 32 etter akkurat tøyarokning. Satta april, satta Nissan. Nissan til det var det 12. Nissan, det minns ikke. Til jødiske kalenderen. Ja. Halleluja. Så jeg sier der til ikke prester til. Altså ongen som oppfyller til oss at han prestorinn. Prestorinn? Hva det bals, altså det balsamfunnet? Hvis du sier at hette prestorinn og hadde et altar her på en, hva offrer han? Jeg har bare en prest og et altar, til altar i himmelen. Og det her et verilig offer, og det har bare offret øyne for atler. Jesu blå. Han gjør det til øyne for, han gikk inn til høylige steg, vi løste i Janne. Han offrer ikke blå i boken og kolven, men så det egnet blå, øyne for atler. Og vann noen evige løsning. Hebreerbrev sier det her. Så tar som kallar seg prester, jeg bytter drepa seg sjálvar, og offrar seg egna blå. Hva det? Hva det å være? Det er omkring noe høy inntrykk, vi vet ikke. Jeg har det tog, hun har fyllt seg tog, så tid om det. Jeg fyllt seg ikke. Min prester, han har offret seg sjálvan, øyne for fri atler, og han sier det. Han sier det. Jeg bytter alt prester. Og jeg fyllt seg bare hånden, ankonøren, ikke så vel.